Velkommen tilbake til en ny episode av Stone & Power podcasten. Som vanlig er du med meg, Sondre. Hallo. Og i dag så har vi fått besøk av to ganger Flo. Så velkommen til deg, Tor André. Takk skal du ha. Og velkommen til deg, Per Egil. Takk, takk. Vi skal, på samme måte som vi hadde forrige vecka, ha en liten sesongoppsummering av 2022-sesongen. Og da er det passende, tenker jeg, Sondre, å ha med både trener og kaptein. Ja. Vi kan egentlig bare begynne rett på, tenker jeg. Helt i starten, første serierunde, Tor André. Din første kamp som hovedtrener for et lag. Hva synes du om starten vi fikk? Jeg synes vi fikk en veldig god start. Jeg var selvfølgelig veldig spent på hva som kom. Jeg følte vi skulle spille mot et lag som var i ganske god form akkurat da. De hadde kommet seg langt i køppen og spilt noen veldig gode treningskamper i forkant der. Så jeg følte vi møtte et veldig godt lag og var testet helt ifra starten. Men vi kom godt ut, og en seier i første kampen der, det var veldig godt å få med seg. Mm. Vi vant jo da 2-0 den kampen. Vi fikk jo holde nullen og tre poeng i starten av sesongen. Det er jo aldri feil. Hva med deg da, Per Egil? Hva synes du? Nei, du kan jo ikke få en bedre start enn tre poeng, så det å holde nullen også, det var veldig viktig. Som vi ser, videre så hadde vi første bortekampen. Den gikk mot Stabæk. 0-0. Ganske sånn tett og jevn kamp, sånn som jeg husker det i hvert fall. Et viktig og egentlig ganske sterkt poeng. Det var ikke så mange målsjanser slik jeg husker det heller. Det var to veldig jevne lag i den kampen. Ja, og en veldig god kamp defensivt også. Så, ja. Ja, nei, jeg synes vi spilte en god kamp der. Vi var voldsomt godt fornøyde faktisk når kampen var ferdig, for vi visste jo at vi spilte mot en av de aller beste lagene. De skapte veldig lite mot oss. Vi var også spent på hvordan det ville være å komme i en graskamp såpass tidlig i sesongen. Vi merket jo ganske tidlig også at det var litt humpa og dumpa rundt om i bana og sånne ting. Så det ble litt viktig å ikke ta de store sjansene i hvert fall i måten vi spilte oss ut på. Vi spilte vel egentlig en fornuftig kamp og fortjente et veldig sterkt bortepoeng. Og du som forsvarsspiller på regel, synes vi kanskje det er godt med to smultringer i starten også? Ja, vi holdt nullen de første kampene, og det gjør noe med selvtilliten for en forsvarsspiller, og spesielt den Stabæk-kampen da, så ja, vi var smarte da, og spilte med ikke for høy risiko, så det var veldig humpet ut på det, husker jeg, og da var det om å gjøre det enkelt. Mm. På de første fem kampene så slipper man jo inn bare tre mål. Og fikk jo mye skryt for å være så defensivt gode. Hva var det som gikk bra i starten her? Hvorfor var det så få mål imot i starten? Noe av det var jo for at vi var ganske gode med ball og gode i det offensive spillet også. Så vi har beholdt ballen og var ganske trygge på spillet vårt. Og så hadde vi hadde mange friske folk, og folk som ville vise seg fram og gjorde innsatsen defensivt. Så selv om vi ikke var helt trygge i hver av disse kampene i starten, så var vi ganske så solide likevel. Og var vel kanskje det laget som slapp inn minst og helt i starten. Det var veldig, veldig gledelig selvfølgelig. Og gjorde kanskje at vi ble litt i overkant trygge på selv defensivt. Men likevel så viste det i alle fall at vi hadde kapasiteten til å være ganske solide defensivt også. Mm. Skal vi se. Etter den kampen mot Stabæk så ble det 2-1 seier hjemme mot Bryne. Viktig på tre poeng der også. Og så kom da den bortekampen mot Brann. Det var jo en kamp vi visste at kom til å bli ganske tøff, selvsagt. Vi har jo sett etterpå at Brann har jo vært overlegne i hele år. Så når vi vet da, Tore, hva tenker du om å få med deg et poeng der? Jeg tror sånn, det, spesielt de første 25 minutter på Brann stadion var noe av det beste vi gjorde i sesongen. I hvert fall nå i etterkant også, du ser hvor god Brann var. Så kom vi der og
var det skikkelig førende laget i starten i en såpass vanskelig bortekamp og masse folk og skikkelig stemning på tribuna. Vi taklet og håndterte alt det der som var rundt kampen og spilte virkelig vårt spill første 20-30 minutterne i den kampen. Så, så kom vi jo under også da, men likevel kom tilbake igjen, fikk med oss et poeng der. Da følte jeg at vi hadde virkelig noe bra på gang. Mm. Du er på regel. Det må være en veldig kul kamp å spille, tenker jeg. Ja, det er faktisk den kjekkeste Sogndalskampen jeg har spilt. Supporterne var helt fantastiske den kampen, og det var utrolig masse støy og liv på tribuna. Så det, ja, hadde vi fått til det hver kamp, så hadde det vært veldig kjekt å spille Sogndalskampen. Det var nesten litt sånn europeisk følelse over hele kampen, med fullt hus omtrent, og den bort supporterklan som var borte i siden der. Det var en enorm stemning. Og så også når vi kom over etterkant av kampen, og den syngingen og det livet som var der borte, det var veldig høy klasse over, altså. Mm. Ja. Det er nok det kuleste jeg var med på, i hvert fall som supporter. Så da. Ja, som vi ser på Derby i Obos-liga nå, så er det jo ikke, det er ikke mye som slår Brann Sogndal egentlig for begge supporterne sin del. Mm. For Sogndal betyr det selvsagt mye da, men selv om Brann skal være litt større enn Sogndal, så ser jo at det mobiliserer ekstra det samme både hjemme og borte, at dette er et oppgjør de teker seriøst. Mm. Ja, hvis vi skal si at spillerne gjorde det bra i den kampen, så kan vi jammen si det samme om supporterne, for det var... Det var skikkelig stemning. Mm. Og artig for både spillere og støtteapparatet og ha den støtten som vi hadde der. Ja, det var noe alle spillerne sa etter kampen, at dette er noe av det kjekkeste jeg har vært med på. Mm. Utrolig kult. Og så får vi med oss et sterkt poeng i tillegg og sånt, og da gjør jo at hele opplevelsen kanskje vært enda bedre og sånt, at den får med seg noe fra kampen. Mm. Nesten så det kunne vært det 3 poeng i den kampen også, vet du. Altså det, en er nok fortjent, men kunne det blitt en seier der? Ja, jeg er enig med deg. 1-1 var vel akkurat sånn som det skulle være, men vi vet jo også at det, når kampene er javne, så kan det selvfølgelig bikke en og hinvegen. Så vi kunne fort ha vunnet kampen. Vi kunne selvfølgelig også ha tapt den, men hadde vi vært maks heldige, så kunne vi ja, helt klart fått med oss 3 poeng der også. Ja, og dette her er jo på en måte bare en fortsettelse av en veldig god sesongstart på det tidspunktet her. Kampen etterpå så har vi hjemme mot Kongsvinger, vinner den 2-1, og har da 5 kamper ubeseiret. Hva var på en måte følelsen av sesongstarten på det tidspunktet der? Jeg husker vel også at etter kampen vi fikk noen store sjanser vel mot oss på slutten der, og det var ganske stort trykk på oss. Ja, det var en voldsomt god følelse, men du så også at vi var litt sårbare i noen situasjoner. Men selvfølgelig etter 5 kamper hadde ikke tapt den eneste kamp og hadde 3-2-0 vel på statistikken vår. Så må jeg si at det var en fantastisk start for oss. Mm. Det er sånn ting med Kongsvinger-kampen er jo at man lag vel under først, gjorde man ikke. Det var vel et langskott som var det veldig rar bane over venstre av noen mål, og så klarer man fortsatt å komme tilbake. Ja, akkurat i perioden der så hadde vi jo veldig bra flyt, og ting gikk veldig bra for oss. Mm. Så husker jeg ikke helt riktig, var det den kampen her du var skadet på regel? Det stemmer. Ja, så da var jo du dessverre ute en periode. Kan du si litt om hva skade det var? Det var en hamstringstrekk. Mm. Sånn, jeg føler han egentlig kom ut av ingenting, for jeg bare satt ned foten og skulle slå en lang passning, og så, ja, da hogg det til. Så det var ikke noe lang spurt eller noe sånt. Så det var noe veldig kjedelig, sånn sett. Mm. Skjønte du meg en gang da at dette her kommer til å ta en stund før jeg er tilbake da, eller? Jeg skjønte meg en gang at det var en strekk, ja, men hvor alvorlig det var, det visste jeg nok ikke da, men det... Ja, det tok når den tiden det tok, og det, ja, det får ikke han gjort noe med. Kampen etterpå. Den er litt interessant nå for sesongen. Du var jo naturligvis ute, og så fikk jeg jo med hørdørskader etter 2 minutter, hva var det vel?
Og det var jo kanskje første sånn skikkelige testen sånn mentalt, kanskje. Kampen endte jo med 5-1 tap borte mot Start. Hvordan var det på en måte å få den i trynet da? Nei, jeg følte vi fikk oss en ganske sånn tøffen i trynet. Samtidig så gjorde vi voldsomt mye bra i den kampen. Så det var veldig sånn blandet følelse etter den startkampen. Ja, hvis en bare så på resultatet sånn, og tape 5-1, så så det voldsomt stygt ut, og det var noen store feil vi gjorde i kampen. Men likevel så skapte vi ganske mange gode situasjoner i alle fall, og overganger, og kom oss til til de områdene vi hadde lyst til i kampen. Vi klarte ikke å skape sjanser nok til å score flere mål og sånne ting, men vi gjorde egentlig masse riktig og masse, eller mye av det som vi gjorde i de kampene før også. Men vi fikk noen mål mot oss på veldig uheldige tidspunkt. Og alt dette der gjorde litt med selvtilliten og litt sånn, og vi ble plutselig litt sårbare og fikk noen skader her og der, og Roset også gikk av i pausen i den kampen, så det ble veldig mye sånn omrokeringer og litt sånn rot og litt hektisk for oss. Men sånn at det føltes ikke ut, så prestasjonen var et 5-1-tap. Vi gjorde alt vi kunne, og vi satsa på og kjørte på og prøvde å spille vårt spill, men vi ble straffet knallhardt i den kampen. Det var vel veldig effektivt også i de første målene de skårte. Og så ble det vel mer og mer utover egentlig enn av det ble omrokeringen. Det var Braut Brunes som var den store forskjellen i den kampen. Han var jo i kjempeform akkurat da. Så hadde ikke Start hatt han i den kampen, så tror jeg vi kunne også sett litt annerledes ut. Men selvfølgelig de hadde han, og de gjorde jo en god kamp og vant med store siffer, men det var litt sånn blandet rar følelse etter den kampen. Mm. Jeg husker jo med rett før den kampen så hadde jo med Andreas van der Spa her i podcasten, og da satt vi og snakket om at man slipper jo ikke inn mål, alt går jo så strålende. Vi spurte om hvilke spillere var det som var vanskelig å møte. Nei, det var ingen. Han var ikke nervøs for å møte Braut Brunes. Det var kult å møte de beste spillere der. Ja, og så går man på den smellen der og bare noen dager rett etterpå. Ja. Ja, og altså det var jo første tapet, sant? Og så kom jo egentlig første stort tap også, så jeg fikk det kanskje litt sånn voldsomt på, kanskje. Så. Ja, det var veldig sånn brutalt på, så dette var siste kampen før 17. mai, og jeg følte det var veldig sånn negativt rundt laget, eller litt sånn urettferdig negativt. Ja, vi fikk et tap, men hvis du hadde sett bak alt som var med det tapet, så følte ikke jeg det var ingen nødvendighet med å bli kritisert, og litt sånn som jeg følte vi ble i en sånn kamp. Men det gjorde litt med atmosfæren og rundt, følte jeg, med supporterer og alt rundt det. Vi fikk et stort tap, men prestasjonen var ikke så galen så resultatet var. Mm. Absolutt. Kampen etterpå. Første mulighet til å slå litt tilbake da han kom imot Florø. En veldig komfortabel og enkel, kan man si, egentlig 5-0-seier der da. Altså, seriekampen etterpå da han kom mot Åsane hjemme, og en ganske sånn vanskelig kamp som seg hokset da. Tappte 3-2 til slutt. Hva tenker du om den da? Ja, da var jeg ikke fornøyd i det hele tatt. Det er jo sånne kamper som vi må ha med oss poenget i. Skal vi henge med i toppen. Så den føltes mye surere for meg, altså litt sånn tøffere å håndtere. For der var vi ikke gode nok. Og vi merkte på guttene at det hadde fått seg en liten sånn knekk av det som skjedde i kampen før. Ja, det er jo veldig spesielt, for når man skårer to mål i en kamp, så skal man ta i alle fall ett poeng i teorien. Det må jo være utrolig frustrerende som trener da, når man faktisk klarer å sette to av sjansene i alle fall, så skal jo man ha noe. Ja, samtidig så vi at vi var begynt å bli litt sårbare bakover, eller sånn, når vi ikke hadde ballen, og motstanderen begynte å skape lettere muligheter mot oss.
Og det var ikke greit at Åsane kunne komme her og skape såpass mye for oss. Så det var en liten skuffelse. Det var en stor skuffelse akkurat i den kampen der, altså. For deg da, på regel. Du var jo på sidelinje på det tidspunktet her. Hvordan var det å se på laget i den perioden? Nei, sånn mot Åsane da, så føler jeg at Sogndal egentlig alltid har hatt litt problemer med det. Ja. Det er liksom enten eller. Enten så går det veldig greit, eller så er det veldig vanskelig. Så jeg føler at det alltid er tette og vanskelige kamper da. Og sånn som det var, som Tore sier da, så var det litt usikkerhet i laget da etter den kampen før, og at det tok vi med inn i den kampen. Så fikk vi en kamp borte mot Stjørdals Blink. Det er også vi omtalte som en kamp som vi måtte vinne. Ja, da var det jo til og med faktisk første borteseien i ligaen da. Frem til da så hadde man enten tapt eller spilt uavgjort borte. Ja, 1-3 vant med den. Nå husker jeg ikke helt hvordan den kampen gikk. Lagde vi under først, husker du det? Nei, jeg tror ikke vi lå under. Nei, vi gjorde ikke det. Det var vel Peter Michael som skårer den kampen. Første målet, tror jeg kanskje, ja. Så var det vel Jonathan og så frispark. Ja, ja. Nydelig frispark av Jonathan. Så. Ja, nei, det var godt å få en borteseier. Jeg følte litt på det at vi hadde ikke faktisk vunnet på bortebane. Vi har kommet noen kamper inn i sesongen. Så det var godt å få med oss den. Jeg husker Peter og Michael hadde vel spilt en god kamp for Sogndal 2 veker før der, tror jeg. Ja, han skårer hat-trick for Sogndal 2 rett før der, jeg husker. Er det noe som du følger mye med på å vurdere inn mot laget på A-laget? Helt klart. De kampene er voldsomt viktige for de som ikke starter med første laget. Så det ser vi selvfølgelig på. Og det skal belønnes hvis en gjør skikkelige jobber på andre lag også, selvfølgelig. Det er en del av treninga for å komme inn på første lag igjen. Som vi ser videre, da var det Sandnes Ulf Heima. Veldig frustrerende kamp. Veldig frustrerende. Ny skade på Roseth. 1-2 tap der til slutt. Og det var vel straffespark og et dødballmål og litt sånt. Veldig omdiskutert straffe også, husker jeg. For ja. Han dømte jo før corneren ble tatt og litt sånt. Det var en veldig rar situasjon. Hvordan opplevde du den kampen? Jeg opplevde den kampen som egentlig at vi burde ha vunnet den. Det var ikke sånn at vi var sånn helt sånn klart best. Sånn. Vi spilte mot et bra lag, men følte at vi gjorde nok til å få med oss i alle fall et poeng. Det var sure poeng å tape, tykte jeg. Og litt sånn måten vi tappte også på. Vi gjorde noen feil som ble veldig kostbare for oss. Den også, i etterkant, så knakk den oss litt sånn mentalt. Det ble en litt sånn vendepunkt. Der kunne jeg voldsomt gjerne ønske at vi hadde klart å fått med oss noe. Det var liksom mot en rival som vi visste vi måtte knive om for å nå målene våre og sånne ting. Og de fikk, jeg tippet at de ville ha sett på det som en litt heldig seier. Og litt også selvfølgelig udyktighet fra vår side å ikke få med oss noe fra den kampen der. Ja, det er jo to dødballer ryk på. Det er jo først en corner, og så lager man straffespark på corner også i tillegg. Så. Ja, det føltes veldig surt å tape den kampen. Og den hadde vært viktig for oss å fått med oss i alle fall et poeng. Da. Men jeg følte jo også at vi kunne og burde vært bra nok til å fått med oss alle poenger i den kampen. Og så kommer det da en periode der det er et par cupkamper og noen seriekamper der ting begynner å gå litt bedre at det. Man begynner å få vinne litt kamper. Rett etter Sandnes da, så er det jo borte mot Skeid. Og da ble det en mer spennende kampen da man kanskje hadde håpet på, selv om alltid skummelt med bortekamper. Jeg skal faktisk være helt ærlig, så jeg sa til spillerne i etterkant av den kampen at vi var kjempeheldige som fikk med oss 3 poeng. For det at vi spilte bra opp til et visst tidspunkt i kampen, og hadde fullstendig kontroll på kampen,
Men jeg husker faktisk det ble lagt til 5 minutter. Og i de 5 minutter så tror jeg Scheid kunne ha skåret sikkert 5 ganger. Og det ble jo fullstendig kaos i en kamp som vi burde kontrollert veldig greit. Så vi hadde oss et lite oppgjør i garderoben likevel etter den kampen. Selv om vi vant den, så var beskjeden at en skal ikke ta lett på ting selv om en leder. Og det er ikke snakk om å holde igjen noe i den divisjonen her, for da kan en bli straffet. Vi var faktisk heldige til slutt, så vi ikke ble straffet i den kampen. Man hadde vel ikke den beste dagen på jobben, han spissen der, den kampen. Nei. Det var flere situasjoner inni, ja, nesten inni 5 meter der han ikke traff mål. Så det var heldig, ja. Altså, vi sier at det var en tøff bortekamp, men det var jo ikke Scheid i heimebane heller. Dette var jo spilt i Groruddalen han til og med, så... Ja, jeg husker jeg hadde et voldsomt... jeg hisset meg litt opp der før kampstart. Vi spilte jo på en voldsomt varm sommerdag, sånn som det føltes der. Det husker jeg. Og så tørt og varmt i underlaget der. Det var jo... ballen lugget jo skikkelig når du spiller på et kunstgras med den typen kule og sånn som er i bana der. Så det gjør sånn at det lugget voldsomt. At vi ikke fikk noe vatten i bana, da husker jeg både på TV-en og alt som var, så sa jeg at dette der går ikke an. Vi liksom skal kalle oss i toppen av norsk fotball, hvis vi kan kalle både Obos og Elitserien toppen, så tykte jeg det var ikke bra nok at vi ikke fikk noe vatten på den bana på en sann dag. Mm. Det er jo et trikk som jeg har sett en del andre lag i norsk fotball også bruker det med. Lata være og vattne barna før en kamp for å skape seg en liten fordel. Helt bra er det jo ikke. Ja. Nei, skjønte. Altså, i etterkant så kan ikke vi... Kan i hvert fall ikke jeg gi skulder på Scheid. For det at de prøvde visst. Det var jo ikke deres heimbane. Nei. Og de hadde jo ikke aning at det... Det var vel noe som var ødelagt med vattningsanlegget. Sånn som jeg skjønte det i etterkant. Ja. Men det gikk jo heldigvis bra. Vi fikk jo de poengene vi skulle. Vi fikk med oss poengene, ja. Ja, og så vidt jeg kan huske, så var det vel ikke noen nye skader og sånn, så da kom jeg kanskje ikke rett ifra det. Så må vi se, kampen etterpå, da var det en ny cupkamp. Ganske så komfortabelt til slutt dag mot Bjørg, resultatmessig i hvert fall. Trenger ikke gå alt for mye inn på den, greit via i cupen. Og så kom vi da til heimekamp mot Mjøndalen. Ja, det er en av mine favorittkamper denne sesongen her. Mm. Det var en morrokamp å se på. Mjøndalen-kampen, ja. Første der det 1-0-seieren, for da var en skikkelig jevne kamp. Og det var vel første mål til Grønner, var det ikke det? Ja. Yeah. Jeg tror det. Jeg lurer på det. Det var 1-0 i hvert fall. Ja. Nei, av det så er det greit å vinne 1-0 og i en jevn og tøff kamp. Det var jo de 3 poengene som var det viktige for meg i alle fall i den kampen der. Ikke alt som var like stilfullt og sånn, men der fightet vi oss til en seier, og det må til av og til. Den trengte vi også i den perioden. Ja, for jeg føler det sånn, du kan jo sammenligne litt med Sandnes Ulf der, at det, begge to er jevne kamper. Med ene kampen så teker man 3 poeng, andre teker man 0 poeng. Da. Hva er det som gjør at man... klarer faktisk å holde nullen der mot Mjøndalen igjen. Sånne kamp, og klarer å dra med seg de 3 poeng. Sånn som man ikke klarte mot Sandnes. Ja, nei, altså, mot Sandnes, som sagt, så gjorde vi noe feil der som forhåpentligvis vi klarte å rette på da, utover. Og hvis du skal være et lag med i toppen, så må du da dra sånne seire i land. Det klarte vi mot Mjøndalen, og fikk litt trua på at nå har vi snutt inn og er på gang igjen. Og for en del, både spillere og Bolli og sånt som jeg snakket med, og litt slags, det var jo en utrolig viktig kamp da, på grunn av historien med Mjøndalen da, etter kvaliken i 2020. Da er jo, så Mjøndalen og Rana er litt sånne lag som er litt spesielt å møte nå da. Og så var du tilbake på regel, den kampen der. Du kom vel inn som innbytter, gjorde du da? Ja, jeg spilte vel med strekk den kampen, jeg. Jeg fikk en strekk igjen på framsida dagen før. Og så var jeg litt usikker på om hva det var for noe, da. For det kom, den kom ut av ingenting. Så da skulle vi nå egentlig bare se om hvordan dette var.
Så då tog jag nog bilder i efterkant och fann ut att det där hade jag fått en på framsida också. Men ja, detta var nog en krigekamp och det var väldigt gott att få med sig 3 poäng. Så det var hela laget, ja, kämpa som, ja, bara juling, så det var god seger. Mm. Så extra gott att få den där krigeseieren in 1-0. Ja, det är nästan checkade. Det är en där du vinner komfortabelt 3-4. Mm. Själv om det kanske inte är sån från sidan då. Jag är väldigt glad. Jag är glad för det så här där vi kan slappa sista minuten. Men, i den perioden så kunde du slappa av någon minut. För det var väldigt intensivt hela vägen. Men, ett av mina absolut favoritmål den säsongen också där. Alltså, det går ju från Rens och T-Manuel rätt i mål där. Så det var ju, jag tyckte det var en morroskåring. Det var så direkt och så du får där. Ja, det var den skåringen. Vi snackade ju lite faktiskt om det. Att vi trenger inte att spela oss genom alla för att skåra mål. Det är grejt att... Med en passning också. Det täller lika mycket då. Mm. Därefter så var det cupkamp igen. KFUM. Straffespark. Konkurrense. Jag var inte på kampen själv, så jag såg han på puben. Stämmer, ja. Det har varit lite ampert för dig, Tore. Ja, med ett första gul kort som tränare, det var en ny upplevelse det. Mm. Ja, vad som skedde där egentligen? Det. Nej, det var lite diskussioner med andra tränare där. Jag mente att han prövde att påverka domaren lite väl ofta, så jag tog lite i där till, både till domaren och till han och allt som var. Men ja, jag tror inte det var något särskilt mer än det. Vi blir lite ivriga av och till där. Det är sånt som det ska vara. Jag tror inte det var något speciellt mer än det. Jag tar ett gult kort sånn, i ny och ned. Så kan det nog visa jag också att jag har lite aggression i mig. Mm. Du är ju den första som har klart att hissa dig upp när du diskuterar med en isnäs för sig. Det är relativt vanligt. Han fick gult kort han också och han har väl fått flera i etterkant. Det har inte jag klart att fått ändå. Ja, han har till och med varit utvisad han. Så ja. Det säger vi kanske lite. Men kampen, det var ju en väldigt tätt jämnkamp det där. 1-1 ente väl kampen. Och så hade vi straffesparkonkurrens då. Där Rens hade väl 2 räddningar tror jag. Så hva tenker du om å gå videre der og sånn? Ja, det var selvfølgelig kjempebra. Jeg visste jo det at hvis vi vinner den kampen, så har vi da en cupkamp inn i neste sesong, skulle jeg si. Eller neste år i alle fall. Og jeg misunte egentlig litt av de lagene som hadde den muligheten i år. Å få en viktig kamp egentlig før serien begynte. Ja. Så det var egentligen lite grejt att få med sig och så är det ju käckt att komma vidare i cupen. Klart vi ska ta cupen allvarligt och komma så långt som vi kan. Cupen är också en viktig ting och vi ska försöka vinna alla fotbollskamper. Så jag är jätteglad för att vi fortsätter med i cupen. Mm. Kommer ju aldrig ha hört på straffespark förr. Var det förberett på straffekonk där när det kom till den kampen? Jag tror vi i forkant av den så hade vi en straffesparkkonkurrens vi och där vi gick igenom det för att pröva oss på det. Så vi hade gått igenom det i alla fall. Så kanske det gjorde utslag, kanske inte. Mm. Nästa runda den går ju då 11 mars nästa år mot Lilleström. Så vad tänker du där på regel? Det var en kul kamp att räkna med. Ja, det är en kamp att se fram till. Det är när du möter Eliteserielaget så är det extra spännande och det är inte alla som har varit med på och då det tror jag blir en väldigt speciell setting för många. Mm. Det kan bli otroligt kul tänker jag och så är det så att jag tror en väldigt fin måte att få starta säsongen på då. Att du får ett sån lite sån stor viktig kamp där. Alltså det är ju inte allt för många runder igen till en börjar närma sig finalen heller så det är lov att hoppa. Ja, vi ska göra vårt bästa. Så det alltså, då spelar vi väl mot dig så vart nummer 4 vart inte det Lilleström. Det är inte väl upp där till slut. Ja. Så vi spelar mot ett gott lag så vi får råg testa så följa lite på hur nivå är helt i det översta skiktet av elitserien. Så det ska bli spännande och inspirerande inte minst. Får vi se om det är någon gamla Sogndal-gutar man möter i den kampen. Då. Både Koro och Bu är ju där nu. Mm. Så är det ett par, jag vet inte om lånespelarna har lovt att spela den kampen. Om de, när de går tillbaka till LSK. Jag vet inte om de tekniskt sett har lovt att spela kampen. Jag vet inte om de kommer att vara i LSK på det här tidspunkt en gång. Men
Jeg tippet nok at de har lov å spille de som i klubbene på det tidspunktet. Det tror jeg nok. Jeg vet ikke hvilke reglene om du har lov å spille for flere cup-lag i en sesong. Det er ikke godt å si. Jeg har vel ikke vært borte i denne situasjonen før, kanskje. Nei. I hvert fall. Bare noen dager etter dette her, så var det en ny kamp mot KFM. Det er vel kanskje den kampen vi har fått en dårligere start på, sånn i forhold til mål imot. Vi lagde vel under 3-0 ganske tidlig der. Den første halvtimen, den var jo ikke noe å skryte av akkurat da. Nei, det var en voldsomt dårlig halvtime fra vår side. Et eller annet med KFM som var vanskelig for oss. I alle tre kampene så var det de hadde en slags formasjon og en måte å spille på der vi fikk det lite framover, følte jeg. Men akkurat i den kampen så var vi alt for daffe i forflytninga og i det vi mistet ballen, og de straffet oss veldig med overgangene sine og kom opp på begge sidene, husker jeg, vi sleit med, vi kom aldri tett, og det ble en voldsomt skuffende første halvtime for oss. Så kom vi oss litt opp på, og gjorde i hvert fall en kamp ut av det, noe som egentlig etterkant gleder meg veldig, for dette kunne ha blitt forferdelig stygge tal. Mm. Vi fikk vel et fris på mål av Fannes Bar der, og så, jeg vet ikke, var det Jonsson som skår også? Ja, det tror jeg. Ja. Og så var vi veldig nære å få 3-3 også, sant? Og så faktisk kunne vi fått noe ut av kampen til slutt. Så akkurat det roste jeg litt for i garderoben, at vi klarte å komme tilbake igjen etter at vi var helt på bakenden etter første halvtimen i hvert fall. Ja, for da så det ikke ut som man skulle klare å skåre to mål da. Nei, da så det ikke ut som det skulle bli noe kamp i det hele tatt. Og så på slutten der så kunne vi faktisk fått et poeng, så ja, kampene er litt sånn rare av og til. Du kan starte fryktelig dårlig og avslutte bra, og så kan du gjøre det omvendt også. Så hadde vi fått et poeng ut av det her, så hadde nok KFM vært utrolig skuffet over kampresultatet i hvert fall. Men alt i alt så fortjente vi vel egentlig ikke å få med oss noe. Så mener jeg husker at det var litt diskusjoner med Isnes i den kampen også, Anders. Det er ikke så gale som det var før, men litt verre i hvert fall. Ja, det ble nok litt der en det ble noe litt hetet opp på slutten i hvert fall, når vi kjørte på og så nesten ut til vi kunne få en utligning der, så ja da. Jeg husker at det kom noen kommentarer fra tribunene også til han Isnes der. Det var veldig spennende på slutten da, husker jeg. Da. Det var det. Etter den kampen så gikk vi inn i en sånn halvgod periode, kan man si. Et poeng mot Fredrikstad. Veldig solid god seier mot Grorud. For det var kanskje første seieren der vi vant skikkelig med 4-0. Så fikk vi den Ranheim-kampen, 3-3. Sterkt poeng der borte. Og så Stabæk-kampen hjemme. Den må vi snakke litt mer om, tenker jeg. Det er nok kanskje den aller beste første omgangen vi har sett på forsøkene, tror jeg. Vi leder vel 3-0 kanskje til pause, og så 4-0. Ja. Og så skjedde det noe. Fortell litt om den kampen. Ja, det er jo den kampen som romøren pleier å bruke når du oppsummerer sesongen så langt i år. Da er det den Stabæk-kampen, som du ser, leser i Sognavis. Ja, nei, altså først og fremst så ville jeg jo egentlig, hvis jeg var en Sogndal-supporter, så ville jeg vært veldig positive til den kampen. For måten vi spilte fotball på, i ganske så mange minutter av den kampen. Det var helt fantastisk. Det var noen veldig flotte mål, ja. Ja, og når vi skal lage målkavalkade av sesongen her, så tror jeg et par av de målene i den kampen ville kommet voldsomt, voldsomt høyt opp. Med måten vi spilte, brukte alle mann og gikk fremover, ganske fort fremover, og gjennom et trangt forsvar og skorte nydelige mål. Så ja, der gjorde vi noen utrolig gode ting i kampen. Så må vi nok innrømme at vi fikk litt panikk når de begynte å score mål og fikk ett til og når du sitter på tribunen så kan det være ganske enkelt, ja men bare få ballen vekk eller få noe sånt, men når du skal ut på der og være der og ting plutselig har snutt i kampen, hele momentum i kampen har snutt,
så er det ikke alltid så enkelt. Og jeg vil si, jeg vil også faktisk rose litt guttene for at de stoppet opp på 4-3. Mm. Så skjedde ikke det så veldig mye mer de siste 10 minutter. Og det synes jeg faktisk var ganske sterkt av dem. Mm. For det var jo over 10 minutter eller sånt der at det stormet veldig imot. Og så de siste minutterne så klarte jeg på en måte å roe det litt ned igjen, sant? Og få litt mer kontroll. Og det var jo kanskje det som reddet seieren der også. Det ble jo det, og det er ikke, jeg, altså, mange av oss har spilt fotball i mange år, og når det først plutselig blir sånn trøkk mot en, og at det andre laget blir helt sånn crazy, og nå har vi mulighet, nå stormer vi på og går fremover, og vi ser det i kamper, vi så siste serierunden i helga her, som... Sandefjord var det vel som kom tilbake. Når man først får et mål og en stormer fremover, så er det sønt ikke lett, og så holder det igjen. Men vi klarte det nok til å holde seieren i land. For deg da på regel, som satt på sidelinjen under den kampen der, det må være ganske skummelt å se på, kanskje. Ja, nei, jeg husker vi sleit veldig i starten på den kampen også. Du trodde liksom aldri at vi skulle ha den første omgangen som vi hadde med de første 10-15 minutter. Da følte jeg til Stabæk liksom, vi var ikke, kom aldri opp i press, og de spilte fram og tilbake og hadde noen fantastiske vendinger, og det så veldig enkelt ut. Og så kom disse der fantastiske målene som han Tore sier, der vi broderte oss fint igjennom hele laget der, med spesielt det med Huddy der han skårte, synes jeg var veldig, veldig bra. Og så husker jeg da at jeg sto og så når kampen med far min, og da når vi fikk ett mål imot da, så sa jeg til han at nå blir det skummelt. Så, ja, alle roste guttene som klarte å hale han i land etter det trøkket vi fikk på oss på slutten der. Så det var en god seier det også, selv om det ble litt vel spennende. Ja. Startet ikke kampen med at de fikk et annullert mål også der på offside da? For innlegg så Orban satt i mål og litt sånn. Ja, jeg tror det. Ja, for da hukset jeg, for da begynte de å fyre pyro på bortetribunet, for jeg så ikke at det var offside, ja. Hukset jeg godt. Ja da. Ja, så det var utrolig godt å vinne den til slutt. Og så skal vi jo da gå litt fort gjennom den neste perioden, tenker jeg. For der har vi en del vonde resultat. Vi begynte jo med Åsane 1-1 borte. En kamp vi kanskje burde fått med mer. Årets største tap, 6-0 borte for Sandnes Ulf. Hva som skjer der egentlig? Da. Den var vonde. Der var vi rett og slett helt elendig i den kampen, det tror jeg vi skal innrømme fra startemål. En kamp der ingenting fungerte for oss. Og det var sånn i etterkant av den kampen, så er det liksom å resette litt og liksom komme seg til hektene igjen og tenke litt og få inn basisen igjen. For der gikk alt skjeis. Så det var ikke noe god følelse etter den kampen, selvfølgelig. Ja. Og så KFM-kampen som kommer etterpå. Da. Men før vi går videre til neste kampene, så vil jeg bare nevne at vi kommer så langt. Da var jo et overgangsvindu så åpnet. Hva var det som var planen inni der? For det ble jo hentet et par nye spillere og noen som gikk ut. Hva var planen når man gikk inn der egentlig? Vi hadde jo tenkt oss å ha inn en sentral midtbanespiller i det vinduet og en spiss. Det var liksom planen som vi la. En midtbanespiller som kanskje hadde en del defensive kvaliteter i seg. Også en spiss som var flink til å score mål. Det var planen. Skal vi se. Og så... så skal det flott å gå videre. Da, den kampen som kom etter på Sandnes Ulf-kampen, det var jo KFM. Tappte 2-1 der. Det er jo mye stang ut, ting som går imot. Ting stemmer ikke helt. Så du får på en måte ikke muligheten til å slå tilbake heller. Før neste kamp igjen.
For da kommer den Mjøndalen-kampen borte. 4-0. Utrolig god seier. Hvordan følte du liksom at... Hva var det du traff på der? Nei, det var Per Egil kom inn igjen der, i den kampen faktisk. Ja, så du var ute lenge, Per Egil. Ja. Nei, den traff vi voldsomt med spillet vårt faktisk. Vi hadde slitt med det offensive spillet, og selvfølgelig også med det defensive, i og med at vi hadde sluppet inn masse mål. Men det, jeg husker det vi tenkte der, vi skulle litt tilbake til oss selv, konsentrere oss litt nå om vårt eget spill. Det var mye av det vi tenkte på når vi reiste til Mjøndalen. Og da fikk vi faktisk det klikket skikkelig inn i den kampen der. Vi fikk det kombinasjonene med å gå fremover, vi begynte å skape sjansene, følte oss litt mer trygge enn bakover. Og jeg tror det var litt godt sånn for laget også at Per Egil kom inn som var liksom kapteinen vår, og vi så litt mer solid ut og spilte en kjempegod bortekamp i den kampen der du i etterkant av noen voldsomt dårlige kamper. Mm. Da med at Per Egil kom inn etter der da, og så spilte vi kanskje venstre stopper i den kampen også. Mm. Dette der med, det var jo mange som har diskutert dette der, det er en veldig stor fordel å faktisk ha en venstrebeint stopper på venstre stopperplass der, for man har jo prøvd mange forskjellige der, og Muntak har osett at for skadet lenge så er jo alle vår høyrebeinte. Føler du at det er viktig for din måte å spille på at han som skal spille en posisjon helst bør være venstrebeint? Ja, det føler jeg faktisk. Det er en fordel. Og så er ikke det så voldsomt mange venstrefødte, så det er litt vanskelig å få tak i. Men det ser jeg på som en fordel. Jeg kunne også tenkt meg sant, sett i utgangspunktet å ha venstrefødt venstrebekk og den venstre sentrale stopperen. Det ser jeg på som en fordel, for det er mye ballen som er vridd mot den siden som en spiller på. Så det var en fordel i den kampen også. Da kan vi faktisk dra inn et lytterspørsmål her da, til Per Egil da, der noen lurer på om du liker best å spille stopper eller bekk. Du har jo spilt litt begge deler. Bekk. Det er bekk du liker best å spille. Ja. Jeg liker å få være med fremover. Så å ha kombinasjoner opp på siden, det kan jeg nå gjøre når vi spiller med trebekklinje også da. Hvis du klarer å være offensiv i den rollen, så er nå det også veldig kjekt da. Men jeg liker klart best når jeg får være med fremover. Skal vi se, da går vi litt videre. En kamp som vi snakket litt mer om, kampen etterpå, det var jo heimekampen mot Brann. Og der har jeg lyst til å ha mest fokus på det som skjedde rundt selve banen. Kampen den ble jo selvsagt tøff. Det var jo et tidspunkt Brann var i veldig god form på. Tappte til slutt 4-0. Men fortell litt om den stemningen som var her, for det var jo utrolig kult å få fylt opp stadion. Ja, det var en fantastisk ramme rundt den kampen der. Så hadde vi fått oss et veldig godt resultat i forkant også, som gjorde at en fikk litt trua på det inn mot den kampen. Men ramma rundt og få fylt opp stadion her, og det beviser jo at det er mulig å fylle opp stadion. Så alt det som var rundt den kampen der, det var skikkelig trøkk på. Og igjen, litt av samme følelsen som når vi spilte borte med skikkelig stemning rundt på tribuna og sånn liv som det skal være rundt en skikkelig fotballkamp. Du følte at dette var viktig for mange, og at folk hadde lyst til å være med på noe spesielt der. Men som sagt, Brann var i en fantastisk form på den tid, og de slo mange lag minst like mye som de slo oss. Spesielt i den perioden der. Etter at man har gått på en smell mot Brann, så blir det jo en ny, litt sånn ekkel smell der mot Fredrikstad. Der man skårer to mål på bortebanen, men så slipper man inn fem. Ja, det var en skikkelig smell. Og, jeg husker vi satt ganske lenge i garderoben i etterkant og hadde oss en skikkelig prat. Da hevet jeg stemmen litt også.
för då var følelsen inte speciellt god alltså. Vi slapp in allt för mycket mål, vi slapp in allt för lätt chanser mot oss och följde følelsen då var att det här må vi verkligen göra något för detta kanske vi liksom bara stå och bortförklara eller något som helst här må vi alla verkligen ta oss själva i selen både vi som jobbar runt laget och de som var ute på banan där. Så ja, här började vi att lägga planer om hur vi ska nå klara att tätta igen bakover och det var egentligen kun det som stod i haud vårt akkurat på det tidspunktet här. Vi kan inte släppa in mål och chanser mot oss så lätt som vi gjorde på den tid här. Mm. Och efter den kampen så gör du ett grepp då för att pröva att tätta. Då bytte du formation. Då. Vad var tanken bak då? Det var för att vi skulle vara lite tryggare först och främst på själ att vi hade en extra man bak när vi missade ballen. Få kanske lite trygghet tillbaka igen för oss. Och rätt och slett vara lite mer defensivt solida och trygga. Vi var så pass ute och köra akkurat då att det mesta parten av taktiken vår och det vi tränade på var nog att vi skulle vara mer solida bakover. Mm. Och få orden på det i grunden. Mm. Och första kampen i 3-4-3 då som då var den formationen jag gick för. Det gick ju inte så väldigt bra heller den kampen. Det var en ganska kedlig kamp för Sogndal-supporterna, hur säger det var Scheid-kampen där ja. Ja, det var nog på många måter lite sån den tammaste kampen på måte. Det var få chanser och det var vi så liksom i alla fall i en god del kamper var väldigt sån sprudlande offensivt så var det väldigt tamme offensivt. Vi fick egentligen väldigt lite chanser mot oss men vi slapp in ett voldsomt billigt mål egentligen. Så sånn sett så var ikke det noe sånn positivt utslag sånn med formasjonsendringer i alle fall ikke utifra resultat og sånn med måten vi spilte på men vi slapp egentlig til veldig lite bakover men det ble litt sånn fattig trøst i og med at vi tappte kampen mot Scheid som lå langt ned på tabellen så vi sleit nok skikkelig i den perioden her. Det var då hade vi varken väldigt hög självtillit eller vi fick lite ting till att gå vår väg. Mm. Så nästa kamp då ska man då möta Bryne borta som är en tuff kamp. Men det som sker för då det är ju att keepern blir skadad. Och så bestämmer du dig för att sända in på en 16-åring då. Hva som var tanken bak da, og hvor trygg var du på at han skulle levere? Ja, altså, Daniel, 16 år, det er jo ufattelig ungt. Det er jo det. Men samtidig så er han ganske voksen for alderen. Han har hatt veldig gode treninger. Er en landslagsspiller på aldersbestemt landslag. Og er lokal, i alle fall ifra fylke. Så vi følte litt sånn at vi skal jo være et lag også som skal gi unge litt muligheten, og når sånne sjanser byr seg, så valgte vi å satse på det. Og ja, det er en liten sånn sjanse å ta sånn sett, for vi har en veldig god keeper i Jørgen også. Så egentlig så var det en litt sånn tøff avgjørelse å ta spesielt inn mot Jørgen, som också nog följt att han förtjänte att spela. Men liksom när vi summerade allt upp så bickade det pyttelite att vi kunde ge den chansen till Daniel. Ja. Och kampen i sig själv där var det en sån hektisk kamp. Det var massor mål i bägge ändar. Det var mycket dödboll och mycket tacklingar. Det var straffespark, det var röda kort. Hur var den kampen egentligen för dig? Ja. Nej, alltså detta var en kamp. Vi skulle möta ett lag som Bryne låg ju väldigt långt nere på tabellen och hade lite i förkant av när de mötte oss och gjorde om måten de spelte på till att satsa på att bli ett sånt skicklig dödbollslag. Så det, vi visste att det ville bli långa inkast nästan kort som helst ballen gick ut av spel och det ville alla frispark allt ville bli slått in i fältet
Så det var på en måte en fotballkamp som, eller vi visste det ville bli en fotballkamp som ikke ville bli lik noen andre kamper som vi spilte. Så vi måtte trene på lang innkast imot, forskjellige dødballer imot. Når vi for ned der så var det akkurat det som kampen ble. Det er ikke sant at jeg synes det er kjempekjekt å spille sånne type kamper. Men det er også en test. Både, vi skal ikke tro at alle andre lag har samme taktikk og synes at bare en taktikk er riktig. For Bryne så ble det der en riktig taktikk å gjøre på det tidspunktet, men veldig, veldig krevende å reise ned der og spille mot et lag som spilte den type fotball som de gjorde. Mm. Vi var jo inne i en periode her der ting så ganske mørkt ut, kan man si. Mm. Som supporter da, så var det en ganske sånn tung periode, sant, og han håpte jo på at han hele tiden skulle klare å snu da. Mm. Og så fikk han jo en ganske dårlig start på den kampen her. Ja. Men det som jeg synes var veldig bra, at han klarer jo faktisk å snu da. Så han kommer jo tilbake og leder jo 3-1 på et tidspunkt der. Og jeg tenker, da må jo være et litt sånn vendepunkt for deg som trener, og kanskje at han får til da. Ja, og dette også var litt en sånn kamp som jeg følte vi fikk alt for lite kredit av. Altså, vi kom hjem igjen her og var egentlig litt sånn stolt over oss selv. Altså, vi spilte tross alt en halv time med en mann mindre og hadde hundrevis av baller forsvaret helt inn i femmeteren. Hadde en keeper som var 16 som debuterte. Mange ting var veldig vanskelig for oss i kampen. Det du sier at vi kom under, klarte å komme oss ovenpå i en periode der vi hadde litt sånn lite kjølte litt. Men vi sto skikkelig på i den kampen her og feita oss virkelig til et poeng som vi ble egentlig glad for vi hadde hatt noen kamper der vi fikk veldig lite til fikk først og fremst veldig lite poeng med oss så der, det var på en måte noe som vi følte vi snudde vi kunne ha fort ha tapt den kampen for det ble et voldsomt trøkk med en mann mindre og alt det der som kom inn mot oss så klarte å få med oss et poeng i en periode der Bryne slo ganske mange lag faktisk, og fikk med seg mye og kom seg litt sånn ovenpå i den perioden der de faktisk. For det var en periode de skulle sikre plassen sin da, i den perioden der. Ja, og det var i den perioden de sikret plassen sin også faktisk. De vant mye akkurat i den perioden vi skulle spille mot dem. Så neste kamp da må jo være en av de kjekkeste kampene der for deg da, når etter en så tøff periode, så møter man Ranheim hjemme. Da må være en av de største opplevelsene denne sesongen for deg personlig, vil jeg tro. Ja, da var det jo både allmennmøte og alt som var her i klubben, og voldsomt mange som var skeptiske. Så skulle vi møte et lag som var litt i samme situasjon som oss, litt i dårlig form. Litt sånn nabo når det gjelder tabellsituasjonen, så det ble en veldig viktig kamp. Og så har vi spilt bedre kamper egentlig enn mot Ranheim, men det var ganske sånn trygg gjennomkjøring fra vår side, og fikk en helt fortjent god seier, så ja, den smakte ekstra godt. Ja, da kanskje. Valdimar med 2 mål i den kampen var jo helt enorm. Han kunne jo hatt 3-4 og han hadde jo et par store sjanser å bomme på i tillegg også, da, så... Ja, det beviste litt at vi klarte på en måte å komme oss skikkelig ovenpå i forhold til motstanderen. Så på slutten så var det vi som kunne ha skårt flere mål og kjørte kampen på en måte. Så ja, det var en skikkelig gjennomkjøring og så herlig å ikke slippe inn mål. Det ble en veldig fin opplevelse for oss. Og Daniel var jo helt enorm i den kampen da han... Som keeper der, altså, det var jo noen svære sjanser som Ranheim hadde der. Han hadde jo noen helt fantastiske redninger. Det var ikke lett å skjønne at han var 16 år, for å si det sånn. Da. Nei, jeg tror han fikk bevist for mange at han var en god keeper, og virkelig en keeper for fremtiden. Han var bare rett inn på rundens lag og han der. Det var rundens lag, NTB stemmer da. Mm. Nei, så da... Det var absolutt bra. Og så jeg brukte ordet vendepunkt i den Bryne-kampen også. Og da ser en jo faktisk litt hvis en ser på resultatene som kom etterpå. For du fikk seieren der. Deretter så klarte du med uavgjort med Kongsvinger. Nå har vi sett etterpå at de har jo vært utrolig gode nå.
0-0, sant? Hold 0 igjen. Deretter så kommer det jo stor seier mot Stjørdals Blink. Kanskje du kan fortelle litt om den kampen? Det er jo en av to kamper vi har skåret mye mål i. Ja, nei, vi snakket jo litt tidligere om at vi la om formasjonen i noen kamper før det, og skulle liksom tilbake igjen til å bli tryggere defensivt. Og med den formasjonsendringen vi gjorde, så etter hvert så ble vi ganske mye tryggere defensivt. Så vi fikk noen kamper der vi ikke slapp inn mål i det hele tatt. Begynte å få opp litt selvtilliten igjen, merket det på guttene også at nå var det begynt å komme, finne igjen seg selv. Og da fant vi faktisk ut at vi kunne gå tilbake igjen til å kjøle igjen litt. Så vi spilte med fire bak igjen og hadde mer folk med oss i angrepet. Vi spilte mot et lag som var lenger nede på tabellen. Vi skulle spille hjemme, hadde litt selvtillit og tenkte at her kan vi kjøre skikkelig på. Og det gjorde vi til gangs. Og den kampen ifra start til kampen var ferdig, så spilte vi en skikkelig god kamp, altså. Synd at vi slapp inn et mål, men når jeg har sett det målet som vi slapp inn i etterkant, så var det faktisk ganske heldig, så det gikk via en spiller, og så stod vel Daniel på feil fot, så altså, det var litt heldig for deres side, men vi skårte 6 ganger, og det var en god følelse å være trener i den kampen. Vi følte det ganske trygge, selv om de kom tilbake en litt grann i en periode i andre omgang der, så var det en kamp der du følte du virkelig var bedre enn motstanderen gjennom hele, nesten hele kampen. Og i den kampen da, så var det jo en spiss som utmerket seg veldig, og da var jo han Alejandro Diaz da med 3 mål der. Han ble jo hentet i sommer da. Hvilke kvaliteter var det han hadde da, og som følte at dette er den spissen du ville ha på laget ditt? Han har noen, eller de egenskapene som er best med han, det er avslutningsegenskapene. Så hvis vi klarer som lag å få sett han opp i gode avslutningsposisjoner, så kan han score veldig mye mål. Så har han også noen ting som han må jobbe med, som alle fotballspillere har, men han må, sånn når vi spiller tette, jevne kamper der vi ikke får så mye sjanser og sånn, så må han kanskje utvikle det og jobbe litt hardere, skaffe seg situasjoner på egen hand litt mer, og ikke være avhengig av at det laget skal legge det opp foran. Men de egenskapene som vi så, og som han har, det er at han kan være en veldig god avslutter, og det kan bli bra å få med seg i tida fremover. Så vi skal prøve å feede han så mye som mulig med sjanser, og så skal vi også prøve å utvikle han som spiller med at han skaper sine egne sjanser. Litt vil du si at han har klart seg i gruppa så langt, så han kommer jo, han er jo den som har reist lengst for å komme hit, og det er jo, kommer fra Meksiko og har spilt framfor mange, mange tusen der, og så via dette Kanada der han er den store stjerna på laget sitt og toppskårer i ligaen og sånne ting, og så kommer han hit da til noe som er helt annet. Hvordan har han taklet den overgangen? Alejandro, han er kjempeprofesjonell på alle måter, han har glitt rett inn, han er en blide kar, enkel å jobbe med, har lyst til å utvikle seg. Så han har, selv om han har kommet langt vekk ifra, så har ikke det vært noe problem å ha han inn her. Jeg tror for han personlig også har det vært fint å komme her. Han har jo en kone borte i Kanada, er det vel, og venter barn nå, så kanskje neste gang han kommer, så er det flere i familien hans. Men han har glitt veldig fint inn, og er en av guttene våre nå. Så et tilleggsspørsmål her da. Har du også opplevd at du har fått veldig mange sånne meksikanske kommentarer på diverse innlegg og litt melding og sånt? For da er jeg og Martin i alle fall oppdager da nå at det er hva gang vi legger ut noe om Sogndal Elias nå, så får vi jo masse sånne kommentarer og likes fra folk fra Meksiko som er veldig interessert i. Har du merket det trykket? Ja, jeg har nå lagt merke til at det er litt interesse både fra Kanada og i Meksiko. Nå har ikke jeg vært så veldig mye involvert i det, sånn sett, men noe også fra media som har interessert seg i hva han gjør der borte ifra. Ja, det er jo ingen tvil om at han er jo en stor stjerne. Han har jo over 100 000 følgere eller hva det er på Instagram og sånn, så ja. Stor stjerne på Instagram, i hvert fall. Ja. Jeg er sikker på at du har hatt så stor stjerne i klubben siden du spilte der. Nei, det var det. Nei, han er i alle fall ikke noen som
som går runt och liksom på en måte tror att det är någon stor stjärna. Han är down to earth och jobbar hårt hver dag för att utveckla sig. Mm. Väldigt bra. Då kommer vi gå vidare till de sista kampen I säsongen då. Ja, då har vi tre kamper igen. På det tidspunktet här så var det väl fortsatt teoretiskt möjligt med en kvalificeringsplats. Och så kommer väl ja, kanske höstens största skuffelse, 2-0 borta mot Grorud. Vad tänker du om den? Hvis det noen kamper som skuffet meg, så var det den Grorud-kampen. Da følte jeg at vi var I form. All hele treningsveka så ledde opp til den kampen. Det var skikkelig bra. Og jeg så så positivt på de siste kampene som jeg nesten ikke hadde gjort før. Og det litt, nesten litt uforståelig for meg den dag I dag at den kampen ble så tamme som den ble. Det eneste jeg kunne se som kunne påvirke spillerne, det var at det var et forferdelig veir ut på banen der. Altså et regnveir som ble sånn skikkelig, skikkelig surt. Det absolutt ikke noen skyldning, I alle fall ikke når det kommer fra Sogndal, at det kunne påvirke. Det rart, men jeg har ikke funnet noen forklaring på hvordan den kampen vart så tamme som den vart. Så kan du säga si att Grorud slo ju Sandnes Ulf på ganska överbevisande vis. Det gjorde det jag. Helga för spelade en jättegod kamp där och akkurat I den perioden så hade de nettop liksom ryckt ned och spelade med lave skuldra och det var faktiskt väldigt god I den kampen där. Och några spelare där har är ju gode. Men där och där fick de det verkligen fram. De spilte god fotball. Det gjorde vi ikke vi. Det ble voldsomt skuffende for meg. For der, vi snakket jo om det, at her har vi fått en ekstra mulighet. Så vi lå jo langt nede I noen kamper før, og så hadde vi plutselig slått til og spilt skikkelig god fotball I noen kamper, og gitt oss en mulighet til å komme inn I kvaliken. Og så plutselig kom den kampen. Det kom helt ut av intet I, som sagt, I en veke der vi var veldig på og aggressiv og spilte og sprudla og alt. Men sånn fotballen. Det ikke alltid helt lett å forstå Nei, seg på hvordan en kamp lever sitt eget liv. Akkurat I den kampen så var vi ikke påskrudde I det hele tatt. Og så ser vi jo nå etterpå hans spisen her, så han hadde vært ute med skade en stund I år, tror jeg. Og har jo vært en av de spillerne som har vært best på Grorud. Han vel på vei til Vålereng også nå, ikke han? I følge ryktene så han klar for Vålereng ganske kort tid. Altså, du ser, Grorud, det jo ikke et dårlig lag. Man ser på spillere. Han Venstrebekk som jeg synes veldig god, og han der kantspilleren deres jo, når han dagen, så han en av de beste I Obos-ligaen. Dessverre han ofte skadet, da, men en gang han var frisk, så var det selvsagt mot Sogndal. Da ga det så det går. Ja. Nei, han var voldsomt god. Jeg så jo på han, og liksom alt tok han inn og ventet av spillere, og skårte mål, og det var ikke måte på at han skulle slå til mot oss. Mm. Sånn kan det være av og til. Og så sa du jo at Sandnes Ulfa fikk jo merke det av kampen før, sant? Så det var en god form akkurat å gå. Ja. Det vant vel var det ikke det, 4 eller 5 siste eller noe slikt det var etter det jeg hadde rykket ned så slapp det seg helt løs ja, det var ja, hvis jeg hadde spilt slik I hele sesongen så hadde jeg lett opp så sånn, fotballen rar av og til ja, hvis jeg skal fortsette sånn så kommer jeg jo fort opp etter ja. Og så vet jeg nå at det kan være vanskelig å holde på spillet og alt dette her ja. Skal vi se, siste hjemmekamp start, tapte 1-2. Det var vel her kvaliken røyk, var det? Det var her det var offisielt var klart at det ikke gikk. Hva synes du om den siste heimekampen? Nei, jeg hadde voldsomt lyst å avslutte heime med seier, altså. Prøvde å gire opp spillerne til å skikkelig gi alt og komme vekk ifra den siste kampen her ute med seier. Vi fikk oss plutselig en sånn trøkk etter den der Grorud-kampen. Men likevel så hadde vi fortsatt muligheten til å nå kvaliken, selv om vi hadde tapt mot Grorud faktisk. For resultatet som var andreplasser gikk noe litt med oss. Mm. Så det ga oss egentlig en veldig fin mulighet. Men Start var et bra lag.
Og dette var en veldig jamne kamp. En kamp som vi absolutt kunne ha fått med oss både ett og tre poeng. Men vi manglet lite grann til å være god nok egentlig til å få med oss alle poenger. Mm. Ja. Det var litt sånn på en måte oss. Vi var god, men ikke helt god nok for å være med oppe i toppen av tabellen. Vi må vel innrømme det, og dette var en sånn kamp som egentlig bekreftet det, at vi spilte bra, men vi spilte mot ett lag som lå på tredjeplass, og det ble aldri så lite nummer for god for oss. Mm. Og så raskt skulle sesongen avsluttes borte mot Raufoss da, mot et lag som... Ja, det stilte vel omtrent uten trener der. Det skulle jo takke av han Kristian Jonsson som har gjort en kjempejobb for deg i noen år nå. Men han klarte jo selvsagt å snakke på sin rett kort i kampen før. Så, men hva var motivasjonen i den siste kampen? Det var ingenting å spille om, men samtidig så er det vel godt å avslutte med seier. Jeg vet ikke hva, i den veka som bygde seg opp til den siste kampen, så sa jeg til spillerne at dette her er noe av det viktigste kamp for oss. Denne kampen her skal vi vinne. Vi skal avslutte på en best mulig måte. Vi skal avslutte på positiv måte. Vi hadde muligheten til å ta flere poeng enn hva vi gjorde i sesongen før. Vi hadde muligheten til å gå opp to plasser på tabellen. Alt dette gjorde til at dette blir en kjempe, kjempe viktig kamp. Så jeg gjorde alt jeg kunne for å motivere guttene til at vi skulle trøkke til i den kampen her og være på vårt absolutt beste. For dette var viktig for oss. Mm. Det ville jeg at de skulle føle på seg. Og jeg ga ikke deg noe som helst tanker med at dette her er bare en kamp som ikke har noe betydning eller noe sånt. Dette var veldig, veldig viktig for oss alle. Mm. Og den planen funker jo ganske bra, den vil jeg påstå. Kan vi se på resultatet? Ja, jeg var kjempeglad for hele den kampen. Det ga meg litt mer sånn positivitet i meg, i støtteapparatet, jeg tror også i spillerne. Og det ga også noe som er veldig viktig, det ga inspirasjon til å ta fatt på det som skal skje nå fremover. Og det ga trua på det. Så det var egentlig riktig sånn som jeg tenkte at dette var en veldig viktig kamp for oss, for jeg merket det på gruppa at de har funnet fram inspirasjon, vi har trent nå i etterkant av sesongen, og det er virkelig trøkk og giv på trening, og de virker gira på å komme seg opp på det nivået som vi har lyst til å komme oss opp på til neste år. Mm. Hvis vi da skal se litt på talene, nå har vi vært gjennom alle disse kampene, mer eller mindre i hvert fall. 30 kamper spilt, 43 poeng, 12 seire, 7 har gjort 11 tap, 55-53 målforskjell. Og så har vi også sett litt på poeng mot de øverste 8 lagene, 13 poeng, og poeng mot de nederste 8, 30 poeng. Sånn kort fortalt, hvor fornøyd er du med sesongen? Nei, egentlig så er vi omtrent der som vi skal være når du ser på alle disse talene. Jeg har gått gjennom veldig mange flere statistikker enn det også. Så vi kan ikke si at vi burde være høyere oppe eller noe sånt. Vi er der som vi egentlig var i den sesongen her. Og så samtidig så skal en være misfornøyd med det, eller kan en faktisk se på det som en ok sesong for. Alle som tippet oss fra media, jeg tror det beste jeg så var åttende plass. Det var liksom fra åttende til ellevte. Det var mye åttende og niende plass, jeg husker jeg, i tabelltipset. Så sånn sett, så alle visste jo egentlig at vi ville få en tøff sesong, men likevel så er det jo litt i oss at vi har lyst opp og frem. Alt det er krav om å klare kvaliteten. Ja. Så litt surt at vi ikke klarte sjetteplassen, er det nok selvfølgelig. Både for oss som jobber her og alle som er glad i Sogndal. Men hvis du går gjennom statistikken, ja, det er noen tall som jeg absolutt ikke liker. Og det er at det var 53 mål imot, for eksempel. Det er jo alt for mye. For hvis du slipper inn så mye mål, så kan ikke du snakke om å være oppe i toppen av tabellen i hvert fall. Så det må nok rettes på. Samtidig så hadde vi 8 kamper der vi ikke slipper inn mål. Så når vi ser på det tallet, så er det helt ok. Så det er noen tall som er veldig bra, og noen som er veldig dårlige. Så
noen justeringer er vi nødt til å gjøre inn mot neste sesong. Altså noen faser av spillet må vi gjøre selvfølgelig bedre, skal vi tro at vi kan være høyere på tabellen. Men så ser du jo også her at det er ganske små marginer på en måte. Så hadde vi vært en plass opp, så hadde vi hatt den sjetteplassen. Og de som kom på sjetteplass er nå i finalen til å rykke opp. Så marginene kan være utrolig små. Og det kan være små marginer for at folk er kjempefornøyde, at folk ikke, eller er veldig misfornøyde. Så hadde vi vært en plass opp og vært i finalen, så hadde det vært en kjempesesong. Men det er vi selvfølgelig ikke. Men wow, Kongsvinger som nå er i finalen til å rykke opp. Vi har jo spilt to kamper mot deg, og hadde en seier og en uavgjort mot deg, og vet at det nivået kunne vi fort ha hatt inne. Så det er små marginer, og vi må fortsette å jobbe målbevisst, tenke utvikling, og vete at vi må jobbe hardt, alle mann, skal vi klare å komme oss oppover. Men det er vi innstilte på. Mm. Så kan vi vel også si at, altså du sier vi har jo 8 kamper uten å slippe inn, men allikevel slipper vi 53. Så det kan vi kanskje si at forskjellen på kampene er veldig stor da. Sant? Altid fra å tape 6-0 sant, til å vinne 6-1. Og det er kanskje der som har vært vårt største problem i år, at vi har ikke vært helt jævne kanskje. Nei, vi har ikke vært solide, og skal en være med i toppen, så må en være solid. En trenger ikke absolutt å spille superfotball i hver kamp. Men du må ha en del der du helder det sånn solid bakover og kriger deg til poenga. Noe som vi ganske sjelden gjorde den sesongen her. Så det må vi opp på. En statistikk som jeg tykker er veldig interessant med denne sesongen er at hvis man ser på antall lag man klarer å ta 6 poeng mot da, så er det bare 3 for Sogndal i år. Mm. Hva er det du tenker om da? Nei, det kunne jeg veldig gjerne tenkt meg at det var flere. Det kunne jeg. Så det understreker jo litt det med opp og ned. Både mot motstandere og fra en kamp til en annen generelt sett, så var vi opp og ned. Mm. Det er ikke til å komme vekk ifra. Og noen av kampene våre var skuffende. Men så hadde vi disse her fantastiske toppene, og det gledet meg. Vi spilte fotball i noen kamper, så var det ikke lett å få til. Altså, da må du ha gode spillere og god kjemi og fin tankegang bak fotballen du spiller, og vi sklei gjennom forsvar og skårte nydelige mål. Så vi har det absolutt inne. Så blir klu å få det til så det sitter mye oftere enn hva du gjorde. Når du sitter her nå etter sesongen, vil du si at du har nådd målene du satte deg før sesongen? Eller noen av det kanskje? Ja, jeg ville vel kanskje sagt noen av dem. Jeg har ikke nådd alle målene, selvfølgelig. Jeg også hadde lyst til at vi skulle være blant de 6 beste, så det var litt sånn, når den sjansen gikk ifra, så tenkte du søren heller. For det har vi alle lyst til, for da har du jo fortsatt noe å kjempe for, og litt mer. Så den kunne jeg veldig gjerne tenkt meg at vi hadde klart å nått. Spesielt sånn som mot slutten, der vi fikk sjansen igjen. Vi klarte å komme oss litt ovenpå etter at vi hadde hatt en kjempetung periode med noe voldsomme resultat mot oss og sånn. Så var jeg ganske glad for at vi klarte å komme oss ovenpå igjen der og fann oss selv litt igjen. Men så klarte ikke vi helt det, så det ble nok sånn middels, ja, bare. Du har sagt litt grann om dette her nå, da, men føler du at har Sogndal spilt den fotballen i år som du har planlagt at de skulle spille? Vi har absolutt prøvd å gjort det i hvert fall. Og så selvfølgelig så har ikke du fått det til hver gang. Men ja, jeg tror, føler vi er ferd med det og prøve på å spille en fotball så jeg tror vil glede publikum og vil også være artig å spille for de som er ute på banen. Jeg har spilt fotball i veldig mange lag og jeg kjenner litt på følelsen av at hvis du spiller den type fotball så er det kanskje litt artigere enn den type fotball, selv om til 20. og sist så har du lyst til å vinne, og det blir nok det viktigste selvfølgelig.
vi er en sånn resultatbransje her, så vi må først og fremst se på resultatene, men så er det litt sånn, og måten vi har lyst til å vinne kampene på. Og det, der føler jeg at vi er på vei til å spille en fotball som jeg tror kan være gledelig for mange. Og så har du nå hatt din første sesong som hovedtrener. Hvordan vil du si den første sesongen har vært? Har du lært mye nytt? Ja, jeg har lært kjempe mye nytt. Og så skal jeg, altså, vi sier jo at det har vært opp og ned sesong, men jeg tror det er kun ett lag som kan si at det ikke har vært en opp og ned sesong. Det er vel eneste Brann som har vært stabilt jevnt over. Og så har du også, altså, til og med Stabæk som rykte opp, hadde jo også en voldsom dupp i en periode, til og med sparket treneren sin. Så nesten alle hadde perioder der de sleit, og du kjente ikke igjen laget og sånn. Så jeg tror nok livet som trener er en berg- og dalbane. Så kan du jo få noen sesonger der ting er skikkelig på plass, og du har veldig, veldig mye suksess gjennom sesongen, men det kan også fort være andre veien, at du sliter i enda større perioder. Så oppgaven blir nok at disse her gode periodene varer lenger, og de dårlige litt kortere, men at du får det litt fram og tilbake i hver sesong, det blir det nok blant i de fleste sesonger, selv om til og med i sesonger der du rykker opp. Eller hva det måtte være, hva divisjon det er, eller helder seg hvis det er opp, eller hva det er. Hvis du skulle velge deg ut en ting nå da i år som har vært årets høydepunkt, hva vil du si da, va? Årets høydepunkt, ja, det er, altså, den første halvtimen mot Brann ville være veldig høyt oppe, men egentlig kanskje opp til 4-0 mot Stabæk er vel kanskje det som var aller best for meg, at vi klarte å komme så godt i gang i den kampen der. Så, eller, ja, de to kampene i hvert fall, den mot de to lagene som rykte opp, så viste at vi kunne spille skikkelig god fotball. Det gir meg i alle fall litt trua på fremtiden. Mm. Litt i samme gate, hva vil du si årets beste kamp? Nå sa du to kamper for så vidt, men over en hel kamp, hva var best? Ja, det er nok de to som ligger der også, men kanskje vil jeg valgte Brannkampen borte da, i og med at Brann var så suverene som de var i år. Hvor mange lag var det som klarte å få et resultat mot Brann? Var det fire kamper de ikke vann? Ja, det var noe sånt. De tappte mot Mjøndalen, og så var det uavgjort mot Stabæk og Åsane. Åsane. Ja. Så jeg tror vi skal være ganske så godt fornøyde med at vi klarte å ta et poeng borte mot deg på en sånn dag med massevis av folk på tribunene og sånn, og spille såpass bra som vi gjorde. Så får vi ta Stabæk på andre plass da. Ja, det er poenget mot Brann, det sa jo bedre og bedre ut for hver runde som gikk da, egentlig. Ja, det gjorde det. Jeg må si at de ble voldsomt solide, selvfølgelig, og det er all honnør til deg. De kom virkelig inn i en steam der de så ut som det ikke var mulig å ta noe fra deg. Skal vi se. Årets beste kamp på tribuna. Altså, hva kamp føler du at det var best støtte i? Du har jo for så vidt sagt Brannkampen allerede. Ja, altså, det var et skikkelig trøkk på tribuner da, men jeg vil egentlig heller si bortekampen, altså våre supportere i Bergen. Det synes jeg var helt, helt fantastisk. Nesten 1000 stykker oppe i svingen der, og sang skikkelig samstemde gjeng gjennom kampen og etter kampen, og du fikk den følelsen av at dette var en skikkelig god supportergjeng. Ja, altså, nå ser vi i hvert fall hva potensial hos Sogndal-supporterne er, og det er jo klart at hvis man kjemper helt i toppen om opprykket neste år, så er det ganske mange av de Sogndal-supporterne som bor i Bergen som kommer til å ta turen til Fosshaugane også, da. Så, slike tilstander kan man jo få oftere, da. Ja. Da må vi være mål i hvert fall. Ja. Og så skal vi også se litt fremover. Ja, men
Ett punkt til. Ja, vi har en til, satt han Sondre. Sånn, hva det som du mener har vært årets kjekkeste tur da? Sånn, for det bare sosiale, tenker vi. Åja, sånn, ikke på fotballtur, du mener. Ja, eller jeg er jo med laget, altså. Ah, ja. Du trenger ikke å tenke på resultatet i kampene på turen, men okay, selve ja. Turen. Nei, altså, den bussturen heimen ifra Mjøndalen synes jeg var ganske grei å sitte på. Altså, det blir ganske mange timer i buss for oss. Vi har nok, vi er nok det laget som har desidert mest timer i buss. Og noen bussturer kan være fryktelig tunge. Jeg hadde en tung buss, eller i alle fall en tur hjem igjen fra Sandnes. Vi tok vel halve fly og resten ifra Bergen. Men etter Mjøndalen så var det 4-0 borte, og ting virkelig fungerte etter en litt tøffere periode. Det var deilig det. Men så når du snakket litt om sosiale ting, vi hadde oss en tur i sommer til Via Ferrata i Stryn. Ja. Mm. Vi tok med hele gjengen, stemmer, alle spillerne. Vi får klatre opp i fjellsiden der, og noen trodde vel at det siste timen der var kommet. Vi skulle gå over den her brua som henger 150 meter over bakken, og vi fikk teste oss lite grann i den dagen. Og sosialt sett så var det en kjempeviktig tur. Mm. Där vi fick vara i lag, komma oss lite väck, göra andra ting. Och sådana ting är också viktig för oss, att vi kan göra ting utanför banan också. Den turen var ju gott dokumenterat på Instagram, både av klubben och av spelarna också. Ja, det kostade på den turen, och så avslutade vi med att hoppa i Strynälva från brua i gamla bruna i Stryn där. Så där var nog folk så tvilte på sig själva om de ville hoppa ner i vattnet där. Det var ganska så kallt, men pressen från resten av gängen vart för stort, så de allra flesta hoppade ner i vattnet, inkluderat mig själv, så hade inte tänkt på det jag heller, men pressen vart för stort då. Alla glada för vi gjorde det till slut. Som vi ser tillbaka på den Mjøndalen där, den turen där, bussturen hemåt, för då körde ju med samtidigt som spelarna med träffade dig på färja. Och då hör jag till historien här att Van der Spa, han vart ju alltid i Oslo med familjen efter den kampen, och han bor ju i lag med Ørjasæter. Och så snackar vi med Ørjasæter på färja, spurte han, jag Elias blir då få några dagar alene hemma nu då. Hä? Är inte Andreas här? Jag har inte lagt märke till det. Det var några timmar i bussen. Ja, nej, jag vet inte vad han var väl... Och texta på mobilen och inte hade sett runt sig och fira med det. Nej, jag vet inte. Han, ja. Nej, att romkamraten inte var där. Lars, jag märker det. Ja. Men då, Sondre, har jag lust att se lite framöver. Ja. För det kommer en säsong nästa år. Som vi hoppar i alla fall. Och ja. Men har jag lust att tänka liksom in mot den nu då. Som har fått in en del spörsmål för dig som hör på sådana också. Det første her er, hvem er det som avgjør nå hvem av spillerne i troppen som blir med videre? Og hvem er det som måtte, er med å hente inn nye spillere eventuelt? Nei, disse avgjørelsene tar vi jo selvfølgelig samlet som klubb. Det er ikke en mann som tar disse avgjørelsene. Så det diskuterer vi i støtteapparatet rundt. Og liksom... De som er nede så driver med spillerlogistikken sånn sett, så det er hverken ett eller to navn å nevne, der er det klubben som helhet som er med på disse avgjørelsene der, inkludert de som er med i styret, så selvfølgelig skal ha sine, eller også skal bli hørt. Så har vi fått en spørsmål her. Får du mulighet til å bruke ditt nettverk for å finne prøvespillere og nye signeringer? Ja, selvfølgelig har en mulighet til det. Det som en skal vite, alle som jobber i Sogndal har lyst til å ha inn de beste spillere, og alle bruker selvfølgelig det nettverket de har til å finne spillere og prøvespillere til å komme. Jeg har litt på følelsen av at noen tror at det er veldig mye enklere enn hva det egentlig er å få spillere til Sogndal. Gode spelare för exempel kostar massa pengar som andra stora klubbar har kanske lite mer av än vad vi har, och
Og dette der en ganske vanskelig og krevende prosess å finne spillere som er bedre enn de vi har her. Det er ikke bare å knipse i handa, nei, ja, i fingeren og så. Oi, her var en kjempegod spiller, han kom til Sogndal. Det er en krevende prosess, det tar ganske mye tid for oss å studere spillere. Vil han passe inn her? Har han i det hele tatt lyst til å reise til Vestlandet i Norge hvis det skulle være en utlending eller hva det måtte være? Det er en stor, stor prosess for å få akkurat de spillerne som kan skyte oss opp til å bli et kjempegodt lag. Det tror jeg noen tenker at det er mye enklere enn hva det egentlig er. Det neste spørsmålet, det handler litt om hva som skal skje neste sesong. Og en av de tingene som vi skal se litt på er jo det med trenerteam og sånn. Og du har jo utrolig mye erfaring fra de klubbene du har vært innom. Får du bidra mye med dine tanker sånn som kaptein inn i det trenerteamet? Jeg bidrar når jeg har mulighet til det. Og det er sånn direkte inn mot det som trenerne tenker og det som er deres filosofi. Det har ikke jeg så masse å si da. Det er mer hvis de kommer med og spør hva jeg mener da, at da ja, sier jeg det jeg mener. Men trenerteamet, det er de styrer med sitt og liksom legger planen og filosofien, og så prøver nå vi å ut ja, og løse det på best mulig måte da. I forhold til da, ha den rollen som kaptein da, nå vet vi at det finnes jo veldig mange forskjellige måter å ha den på. Og på utsida i hvert fall så virker du som en sånn veldig sånn mer rolig, avbalansert type. Hvordan føler du det å ha den lederrollen i gruppa? Nei, jeg føler nå at jeg har respekt i gruppa da, at det de stoler på meg og ser opp til meg, og kanskje på grunn av det jeg har vært igjennom, jeg er blitt rutinert med tida da, og at det hvis jeg har noe å si da, så hører de etter, selv om jeg kanskje ikke er den som ja, skriker mest og ja, liksom gauler hele tida da, så gjennom å liksom vise hvordan ting skal være, så er det den måten jeg står frem da. Hvis vi skal spørre deg da, Tor André da, du som nå har hatt han som spiller i en sesong nå, hvilke kvaliteter er han per regler som er så viktig for troppen da, både på og utenpå banen? Jeg tror hans sin beste kvalitet er at han går frem med et godt eksempel, altså hvordan han skal trene, hvordan han skal oppføre seg både på og utenfor banen. Så det er hans største eller beste kvalitet. Så sier han ifra når det kreves det også, og så kan han også diskutere med han hvordan gjør forskjellige ting. Og så litt på at en kan spørre han hvordan følelsen er i garderoben. Så han er en veldig profesjonell kar på alle måter. Noen som lurer på den skadeperioden du har hatt i år, er det i hovedsak en av ganske sånn få skadeperioder du har hatt i løpet av karrieren, eller har du hatt problemer med en del forskjellige ting? Nei, jeg har hatt lyskeproblem da, som liksom jeg har hatt gjennom hele karrieren, som kanskje har begrenset litt i forhold til hvor masse jeg kunne ha trent da, og hvor masse jeg liksom kunne ha repetert innlegg for eksempel, og de tingene som liksom jeg har vært god på da. Men jeg har hatt tre strekker, akutt strekker da i karrieren, og det fikk jeg to nå i år, og så hadde jeg vel en i Molde i 2016. Men ellers så er det belastningsskader og sånn da, på lyskene stort sett. Hva med nå da? Er du helt skadefri nå? Nei. Jeg har spilt med en delvis avrevet sene i skuldra.
som jeg fikk mest sannsynlig bortimot Fredrikstad. Så den har jeg hatt nå i høstsesongen, og det er noe som nå etter sesongen da jeg skal ta tak i. Så får jeg håpe at rehaben der går fort. Så du rekner med å være 100% frisk etter at dere kan begynne opp etter ferien, eller? Det tar vel litt lengre tid enn det. Så jeg, det blir noen måneder på sidelinja. Ja, ok. Ja, ja. Satser på at mesteparten av sesongen i hvert fall blir bra da. Og så er det også noen som lurer på hvor lenge ønsker du å spille fotball? Har du satt deg et mål? Nei. Nå har jeg ett år igjen av kontrakten, og så må jeg og familie og Sogndal finne ut hva som skjer videre. Yes. Og så har vi fått litt spørsmål angående trenerteamet. Nå har du hatt et år som trener. Da hadde du først litt med Simo. Og så har du hatt Andy, og så har du en Rune da, i tillegg. Har du fått den sammensetningen du ønsker nå til neste år? Nå forsvinner vel han Andy? Ja, det var ganske viktig for meg å ha noen ifra Chelsea med meg inn i første sesongen, og jeg tror også det var veldig bra for Sogndal og litt kulturen her å få inn noe nytt. Se litt hvordan en kanskje jobber i en sånn klubb som Chelsea, ny inspirasjon inn og sånne ting. Så det følte jeg fungerte kjempegodt. Men vi kan ikke rekne med å legge inn trenere fra Chelsea hvert sesong. Så det var nok det som vi fikk i liksom i første året. Så vi fikk en ekstra mann inn der. Så neste år skal vi da bruke vår egen klubb til å utvikle laget videre. Jeg føler vi har voldsomt mye god kompetanse i Sogndal og i klubben, sånn som det er. Så vi Terje Kjeldestad blir mer involvert, og jeg kan nevne flere navn der vi så vi bruker flere trenere som vi har i utviklingsavdelingen for eksempel, til å være med og utvikle både de unge vi har og hele laget generelt sett. Så det løser vi internt, og jeg har veldig god trua på det at vi har den kompetansen som skal til innad i klubben. Den rollen som Terje Kjelle skal neste sesong, blir han på en måte offisielt en assistenttrener? Eller den, i tillegg til det han har nå, da, blir han liksom sånn, går han inn for Andy på en måte, eller? Ja, han går i alle fall inn for å hjelpe oss i mye større grad enn hva han har gjort til nå. Og han er jo en som har kjempe mye erfaring både i Sogndal og U21. Og er noen som kan hjelpe oss til å fortsette den tanken og den utviklingen som vi er i ferd med å bygge opp. Så han blir nok å se mye mer på feltet enn hva vi har sett til nå. Når vi tenker tilbake på Sim og Andy, jeg og Martin har jo sett noen treninger, og det var jo to veldig aktive karakterer på feltet da. Så. Ja, og jeg tror det var veldig greit for både for oss som er trenere, og så se litt andre måter å trene på, andre måter å være på ute på treningsfeltet, andre måter å bruke stemma og kroppen og forskjellige øvelser og den slags. Så jeg tror det ga inspirasjon til alle oss i klubben og kan utvikle oss som trenere og få se litt hvordan de jobber der borte i England. I forhold til sånn sammensetning av teamet ditt og sånn, også sist gang det var, da snakket vi litt om det i forhold til hvordan du ville ha det som hovedtrener. Har det vært vurdert å være to trenere nå, altså som deg og en assistent, eller var det et krav å ha tre på en måte? Og hva er det eventuelt fordelen med å være flere? Nei, fordelen med å være flere det er at vi kan fordele mer på ting. Jeg tror som trener så har jeg også opplevd at det er ganske mye annet i den jobben enn bare det å være trener ute på feltet. Det er ganske mye
ting som opptar tankene mine blant spillerne individuelt eller i gruppe, og det er, ja, det kan være alt rundt fysio, rundt andre trenere og alt sånt, så jeg må vel også litt være en sånn så heldig tråden på rundt til alle som er rundt laget. Så der må jeg ha litt energi på det, og så må jeg også selvfølgelig ha masse energi til det som på banen. Derfor er det greit at jeg har noen andre som kan ta seg av en del av det, og noen som kan få hjelp til en annen del. Når vi tenker ute på banen, så kan jeg ha hjelp til noen som spesialiserer seg litt i det offensive spillet, noen som tar litt mer det defensive, noen som tenker litt mer på strukturen, og så er jeg litt helhet i det også i tillegg. Så at vi blir litt flere nå som involverer oss litt, det tror jeg skal bli en veldig god fordel, for det og så kommer jo også kjemien blant oss inn i bildet, og der har vi en veldig god kjemi, så jeg tror alt i alt med det, så tror jeg vi kommer til å finne fram til en formel, så det gjør at vi jobber veldig godt i dag, og det blir veldig bra for guttene. Så det kommer et veldig stort spørsmål da, så du får velge litt hva du har lyst til å svare på da, men hva ønsker du å forandre på da til neste sesong? Nei, jeg har egentlig sagt, ja, vi begynte å jobbe ganske mye med struktur ut på banen. Der kommer også Terje Kjeldestad litt inn og hjelper litt med det. Og så skal vi bli ganske mye flinkere, håper jeg, i omstillingen vår ute på der. Så vi har begynt allerede å jobbe en god del med det, og at tankegangen til spillerne er der. For det er ikke alle spillere som er vant med å tenke, eller som er så flinke i det der, misser ballen, så er det switchen rett over til forsvar. Og når man da sier omstilling, med akkurat når man mister ballen, så er det også gjenvinning som er veldig viktig. At vi har den i oss, og rett og slett blir vant med å jobbe litt hardere. Der er noe som vi skal jobbe ganske mye inn mot neste sesong og bli litt bedre og litt råere på den typen. Og så når jeg da snakker om struktur, det har jo litt med det at når vi har slept inn et mål, så skal ikke plutselig vi åpne slusene til at lag kan score ett til mål mot oss. Vi blir litt mer sånn sikrere i alle typer faser av kamper. Selv om vi ligger under, eller om vi skulle lede, eller om det drar seg mot slutten, eller hva det måtte være. Mm. En ting som jeg er litt sånn spent på, som kanskje er litt vanskelig å svare på akkurat nå, men hva formasjon ønsker du å fortsette med til neste år? Nå har vi jo sett to forskjellige år. I utgangspunktet så ønsker jeg at vi, eller ja, da vil jeg si utgangspunktet, for dette kan forandre seg litt etter hva spillertyper du har til rådighet til hver tid og sånn, men jeg kunne ha tenkt meg at vi hadde en firer bak, som det da blir 4-4-2 eller 4-3-3, eller om du har en diamant på midten eller hva det måtte være. Men i utgangspunktet fire bak, det vil si at du kan ha flere folk med deg fremover. Så hvis vi får drille oss inn til at vi ser ut et solid lag med at vi spiller fire bak, så tror jeg vi kan få mer ut av oss fremover. Men så alt dette med formasjon er ganske sånn, mange trenere bruker det på en litt finurlig vis. Hvis den kaller seg 3-4-3 for eksempel, så er den ofte ikke 3 i forsvaret, den er ofte, veldig ofte 5 i forsvar. Ja. Men hvis den sier den har en 4 i forsvaret, så kan du i alle fall ofte ha råd til å være mer folk fremover. Mm. Føler jeg i alle fall. Før sesongen, når vi hadde det på besøk her, så snakket vi om dette der viktigheten av å to spisser, at det var noe du ønsket. Er det fortsatt noe du ser på som kommer til å være viktig? For nå har jo vi sett i 3-4-3 så er det jo litt annerledes. Da har man to smale kanter og en sånn spydspiss da. Ja, i utgangspunktet så likte jeg også best å spille fotball selv når vi var to spisser. For det at du kan jobbe litt sånn med hverandre. En lager rom for den andre og omvendt, sånn sett. Så hvis den får det til å fungere, så liker jeg det veldig godt. Og så får vi se om vi får det til å fungere. Skal vi se. Vi har også litt spørsmål om de kamperne som kommer nå. Det kommer to kvalikkamper.
Hvem er det du ønsker å spille mot neste år? Er det Sandefjord eller er det Kongsvinger du helst ser at er Obos-ligaen? I utgangspunktet så tror jeg har lyst til at de som er i Elitserien forblir der oppe. I fjor fikk vi jo tre lag ned. Gjorde ikke vi det? Ja, det stemmer. Det føles litt mer tøffere ut sånn i utgangspunktet. For to av de i år gikk jo klart opp at det er uten noe problem liksom. Så. Ja, så de har ofte litt mer muskler og tar med seg litt større budsjett og sånne ting ned til den divisjonen her. Så jeg ville sagt i utgangspunktet så håper jeg at de som er i Elitserien forblir der til vi kommer opp. Mm. så kan hvem som helst gå ned, bare det ikke blir vi. Mm. Altså, det er litt spennende akkurat med Kongsvinger, for nå vet vi jo treneren deres, han er jo ferdig etter sesongen. Mm. Ja. Så da vet jo aldri helt hvordan det ser ut til neste år. Nei, det er jo helt umulig å spå nå. Mm. Men ja, jeg må virkelig si til Kongsvinger som sleit, eller i alle fall lå ganske langt nede, og treneren sa at han ikke skulle være til neste år og sånn, så hvem kunne se for seg at de plutselig nå kan være det laget som rykker opp? Mm. Det har jo hatt en utrolig god høst. Ja, nei, så fotball kan overraske, og ting skjer underveis, og det, men det eneste som en kan gjøre, det er å jobbe hardt og være positiv. Det er ikke alltid enkelt, men det er det lureste å være. Mm. Er ikke det nettopp nyopprykket også, da? I tillegg. Ja, det er det jo også. Rett fra PostNord til litt i serien der. Ja. Det sier jo litt om Obos-liga i seg selv, da, så det er jo ikke, det er jo ikke en veldig lett liga du skal drive og trene i. Hva har egentlig vært inntrykket ditt av Obos-ligaen så langt i år da? Jeg må si at jeg egentlig er overrasket over kvaliteten. Veldig mange lag prøver å spille ganske god og fornuftig fotball, synes jeg, sånn sett. Det er ingen kamper der som føles lette. Og selv de lagene som ligger langt nede prøver å spille en fotball som jeg mener er utviklende for spillere, og sånn sett er det mange trenere som er ganske unge faktisk også, og sånn moderne i tankegangen, hvis det går an å si det. Så alltid altså synes jeg det er en ganske spennende liga å delta i. Helt til slutt, er det vel nå? Ja. Nærmere oss slutten i hvert fall. Hva tanker og forventninger har du om neste sesong? Nå vet vi at det er noen veldig gode lag som forsvinner, og så kommer det noen ned, og ja, det blir jo et helt nytt år. Ja, det blir et helt nytt år. Det er det som vi skal konsentrere oss veldig mye om det, og så utvikle oss selv, og ikke tenke så mye på hva lag og hva andre lag og hva andre lag gjør, og sånn. Vi må tenke på hvordan kan vi utvikle oss? Der har vi jo snakket om en del tanker som vi har, og hvis vi gjør det, jobber hardt og tenker på utvikling og ikke la oss rive med i så mye andre ting, så tror jeg at vi skal ta steg. Så får vi se om vi klarer å ta et stort steg, eller om det blir et mindre steg, men at vi skal ta et steg fremover, selvfølgelig, det er det vi satser på. Mm. Så du tror at det er realistisk at det kan bli en opprykkskamp neste sesong? Altså at ja. Utrolig vanskelig å svare på noe. Ja, det er selvfølgelig vanskelig å svare på. Og sånn per i dag så er vi der som vi egentlig hørte hjemme på tabellen, så vi må nok ta steg skal vi gjøre det. Og selvfølgelig er vi giret på å ta disse stegene, og det er det vi satser på, det vi kjører på for å gjøre. Så en skal ja, absolutt aldri si aldri i fotball, så ja, at vi skal være å rekne med, det både håper jeg og forventer jeg til neste år. Mm. Da tror jeg vi skal ta runde av. Nå har vi fått en ganske så lang episode i dag også. Så jeg vet mye å høre på utover i november for det som liker å følge med på podcasten. Tusen takk for at dere tok turen, begge to. Også takk til deg også, Andre. Takk for at vi fikk være her i dag også, skulle jeg si. Ja. Nok en gang. Du kommer tilbake gang på gang. Ja. Og så sier vi bare takk for at du har hørt på, og så høres vi igjen til en ny episode i neste vek. Superlag for sånn,